Det var vel verdt ventingen for Os-delegasjonen som tok turen for å ta imot OL-heltene Sverre Lunde Pedersen og Sindre Henriksen mandag kveld. For Brynjar Øvstedal og Jon Lepsøy ble det rett og slett et minne for livet. Er vi klare, vet du? Ja. Os-delegasjonen er på plass. Leila, du lykkes med å få med deg sjefseieren. Ja, det var vi nødt til å gjøre, altså. Ellers så hadde ikke dette her blitt skikkelig bra. Han må på plass. Vi har en anelse om at det kommer mye folk. Ja, jeg håper det. Det har vært kjempebra. Altså. Ja. Dette er noe vi setter pris på og synes det er gøy, vet du. Ja, det var helt utrolig, altså. Dette her er jo en drøm for både for Sverre og for meg. Det er det største. Arne Månsen, vi har en osing til. Ja, det må være bra det at vi får noe Q-intablo med på en av dette her. Vi snakker om Sindre Henriksen, som er da altså din kusine sin sønn. Det stemmer. Prins Sindre, og så har vi da Kong Sverre. Så da må du holde. Ja, vi ser på. Du, Jon Lepsøy, den er luen her. Hvor tid er den fra? Luen her? Den er fra 1953. Ja, Jarle og Martha, da er vi på plass på Flesland, og jeg går ut fra dere. Har en anelse om at dere blir ikke alene og står og venter her? Nei, det ser ut som det er en gjeng her borte. Og flere kommer det kanskje, vi er jo litt tidlig. Dere får vel med dere også noen fra klubben der nede også? Ja, jeg har hørt rykte om at det er mange som skal komme fra skøytegruppen i Fana. Hva er det som den spontane største gleden du hadde der? Den spontane var vel egentlig den første 5000 da det ble medalje i det første løpet da. Men så var det jo to for Sverre sin del i forhold til han de to løpene på onsdagen i lagtempo. Først knuse Nederland og så knuse Korea. Sverre! Så har vi en Q-vintredame her som har funnet veien med det. For det er en sønn som har gjort det bra. Ja, det er Sindre vi venter på nå med gull. Ja, så har han gjort det kjempebra. Hvor mye av de fantastiske kreftene han har kommer fra Q-vintredame? Mykje. Hans Dankardsen, daglig leder i Fana idrettslag. Du har fulgt disse guttene her siden de var en nevestor. Ekstra spesielt det som har skjedd nå denne uken som var. Ja, det er klart. Dette OL har vært rett og slett ellevilt og fantastisk. Gratulerer! Til onkel! Til onkel! Hva heter onkel da? Sverre! Ja. Du, Sissel, hvor fikk du dette med deg? Nei, jeg har sett alt, så det er at... Ja da, eller på jobb. Jeg har ikke snakket med han, men har sendt meldinger, og vi har hatt kontakten, så ja. Skal du være med på kake nå, eller? Ja, jeg tror det blir litt feiring nå. Oskuddhøy! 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 Han fikk en liten advarsel her oppe. Han fikk beskjed om å gå rulletrappen. Hvordan har du hatt det med deg? Jeg har hatt det veldig fint. Det var veldig stort å få være der. Gratulerer. Velkommen her. Gratulerer. Så flotte medaljer. Ja. Har du det bra? Jeg har det bra. Sliten. Han sover. Ja, han sover. Gratulerer så mye, Sindre. Du, vi har jo opplevd at vi har forstått at du er fra Q-vintre. Ja, dere har skjønt det nå, ja. Ja, for det er jo litt sånn, jeg må jo gjøre det litt utfordrende med etternavnet dette greiene her, men dere har oppdaget det til slutt, hvertfall. Så. Så nå er det Baukops, det er Bergen, det er Os, det er Fana, du har liksom helgardert deg. Jeg har litt av alt, egentlig, ja. Så derfor er det blitt så bra også. Jeg tror det. Det er en god kombinasjon. Absolutt, ja. Endelig, Sverre. Litt overveldende mottakelse. Ja, det er jo litt spesielt. Det er jo første gangen vi har blitt mottatt sånn. Du skjønner at de der skaper litt oppmerksomhet. Ja, forhåpentligvis det er jo litt ekstra med OL-medaljer, så det... Hvordan i ettertid? Du har jo fått summet det litt. Hva er det du synes liksom var høydepunktet der nede? Sånn, Det var litt ekstra å gå helt til topps, det var det. På lagtempo. Det gullet er litt ekstra. Men ellers så var 5000 år veldig kjekt. Jeg hadde bare gode dager der nede egentlig. Ja, han er med deg nedover nå. Jeg må jo nesten komme til Amsterdam her.
Gratulerer så mye, Sverre. Stor opplevelse, gutter. Stor opplevelse. Enorm opplevelse. Det er bare helt utrolig at jeg får lov til å oppleve dette her. Ja, ja. Det er himmelsk, altså. Det er å få oppleve dette her før du går i penale. Det er jo litt for jævla godt, altså.